deg. Det er så varmt. Hvor mange grader tror du det er? 100. Med nesten 1000 speidere stuer sammen i 13 vogner, blir det hverken særlig stille eller mye komfort. Men speiderne, de klager ikke. Hvordan er det å ta speidertøy? Det er veldig gøy. Hva har du gjort på hele turen? Tatt bilder og YouTube. Synes du det var lang i tur? Ja. Har du sovet mye? Ja, litt. Fikk du sove da? Ja, litt. Mens de yngste syntes av 16 timer ble vel lenge i et tog, så hadde de mer erfarne speiderne forberedt seg på den lange turen. Og mens noen vet å lade opp til leir, bruker andre tid på å være sosiale.